Nå har jeg kommet hjem fra samling, og så har jeg kommet hjem til mange bobber nå, og her er det jo en gave til meg. Eller gave, eller pakke, jeg vet ikke. Så den tenker jeg skal åpne nå. Så får vi se hva for noe spennende er oppi her da. Jeg har jo... Her er det nemlig en vinterjakke, skjønner dere? Og her er det Team King Klæbo. Og for dem som da husker det, så er jo det her, da King Klæbo er jo reinen min, som er oppe i nord. Og her har han nå fått... Nå snakker vi, folkens. Hæ? Jeg har nå vært litt tenkt å fryse vinter. Så, bildet av en rein. Jeg tipper her er King Klæbo. King Klæbo. Så da, folkens. Nå kan vi bare krysse fingrene. Og det som er sikkert da, eller det som vi håper, er jo at om det ikke skal bli skirein til oss, så håper vi, for han har hørt det pigg. Og hvis det er bare å begynne å sette betsen sin da, folkens. Da, folkens. Tenkte jeg skulle vise dere min favoritt nå. Nå nærmer seg jo sesongstart med stormskritt. Jeg skal til Beito i morgen, når denne bloggen kommer ut. Når det nærmer seg nå, så er det jo... Her har jeg fått en ny favoritt da, som jeg liker. Her er avokado. Jeg bare skjærer opp ting. Så folk vet jo, folk har helt sikkert hva folk syns. Da er avokado, en hel avokado oppi. Nå ble jo denne stilken, skulle du si, med. Så det er jo liksom å prøve noe... Altså, det frister jo å spise noe som er... Sikkert det er mer usunt, men jeg synes at denne er det jeg er oppi. Så er det blåbær. Så her er jeg også oppi litt skogsbær. Oi, det har vært noe nok skogsbær i hvert fall. Så det, da har vi det. Og så må vi ha spinat. Litt rammer. Så skal vi også putte opp i en banan. Her kan man jo gjøre akkurat hva man ønsker da. Men jeg synes jo denne oppskriften er god. Og så må vi fylle med vann. Så to sekunder. Man trenger ikke å bruke vann. Man kan bruke eplejus eller noe. Jeg har hatt vann i dag, så da blir det. Og så er det bare å blende det sammen. Stor skål. Det er jo bare pynten, ja, med det man skal ønske. Så her har jeg litt kokosmasse. Det synes jeg er deilig. Og så har vi noen goji-bær, eller hva jeg skal kalle det. Jeg er med oss hunden, da. Så har vi noen rosiner. Jeg er ganske glad i rosiner, da, så jeg liker å ta litt ekstra rosiner. Og så... Her har jeg kjøpt noe bringebær, som vi bare legger på toppen sånn. Det er jo helt perfekt, da. Jeg er jo ikke så nøye på hvordan det ser ut, da, men noen er jo sikkert det også. Men jeg kan prøve å filme det litt. Så sånn ser det ut nå. Og så hvis vi venter litt rann til, da, skal vi se. Da. Her har vi litt kokosmasse, eller ganske mye kokosmasse, da. Men jeg er glad i kokos også. Kokos! Nei, kokos, goji-bær, rosiner, bringebær, banan, også den smoothien da. Så nå skal jeg kalle det en søndag, og... Folkens, er det jo klart for... Straks klart for avreise til Beito. Jeg skal begynne å filme neste ukes vlogg, fordi vi skal til Beitostølen og gå skirenn. Uka her, jeg har fått gått mye på ski. Jeg har en dunjakke, og jeg har fått en ny pakke i posten her. Som jeg hadde tenkt jeg bare skulle vise, for jeg har nå bare fått den i posten, så... Sånn her. Det er en pakke. En posepakke. Så her har vi fått, rett og slett, nye joggeklær. Her er det da svart joggesett. Og så har vi fått et burgunder joggesett. Og bukse. Så... Og vi må si tusen takk til Holdsweiler da, som har ordnet en sånn kalde gave. Dette blir jo perfekt nå som jeg skal være mye inn, foruten om å gå skirenn. Og
Da er det ingenting som er bedre enn å ha litt ordentlig joggesett. Men uansett, det som jeg nå må huske på er jo at vi går inn i en litt sånn spesiell periode med skirenn, samtidig som vi er veldig usikre og ikke vi vet hva som skal skje, så ses vi neste uke med skirenn, og det har vi ventet lenge på hele gjengen, så jeg gleder meg. Så da snakkes vi om en uke. Ha det, folkens!